Hei, jeg heter Terje. For 3 år siden så fikk jeg en ganske heftig kreftdiagnose. En type lymfekreft som ingen hadde blitt frisk av før, ifølge sykehuset. 8 måneder senere så var jeg likevel friskmeldt. Da jeg fikk denne diagnosen på sykehuset, hvor de fortalte meg at jeg aldri ville bli frisk av dette, så var jo mitt første spørsmål, hva kan jeg gjøre selv? Og svaret jeg fikk overrasket meg, for de sa, gå hjem og lev som normalt, så skal vi ta oss av sykdommen. Jeg kan jo ikke leve som normalt, for det er jo det som har gjort meg syk. Nei, sa de, vi har ingen forskning som viser sammenhenger mellom denne kreftformen og livsstil, så bare gå hjem og lev som normalt. Jeg skjønte jo i ettertid at det var fordi sånn forskning aldri har blitt gjort. Jeg gjorde noe som sykehuset egentlig ikke syntes var så veldig smart, men jeg satt i gang en form for rensing av kroppen min og en styrking av min allmenntilstand. Dette handler ikke om å si nei til sykehusets behandling, for den er jo blitt fantastisk avansert etter hvert når det gjelder å bremse kreften og, skal vi si, dempe dødsratene. Så vi snakker egentlig mer om en komplementær behandling, noe man kan gjøre i tillegg for å få bukt med de bakenforliggende årsakene til kreft. I dag, 3 år etterpå, så er jeg fremdeles fri fra kreft. Jeg har jo selvfølgelig endret mitt kosthold en god del. Det finnes håp med kreft fordi vi nå er i ferd med å kunne avdekke de bakenforliggende årsakene til at kreft oppstår. Det er ikke uflaks, det er ikke bare en genetisk tilfeldighet som gjør at vi får kreft. Ut fra de som jeg har truffet, fremtredende forskere fra flere steder i verden, så er jeg også ganske overbevist om at vi nå står på terskelen til en helt ny forståelse av kreft og kunne også innføre et helt nytt type behandlingsregime, noe som jeg synes er helt utrolig spennende.